Hei, og velkommen til Farmerteds tips. I dag skal vi se på det med å endre fyllvolum, altså jeg tenker på antall liter. Det kan være en tilhenger eksempel som har 21 000 liter som kapasitet, så kan vi endre den, la oss si, til 50 000 liter. Eller en tresker som kanskje har 10 000 liter kapasitet, den kan vi endre til 20. Så da er det vel egentlig bare å kaste seg ut i det. Vi starter som vanlig med å finne en mod. Og da går vi jo da på dokumenter, My Games, Farming Simulator, og så går vi til mods. Og da finner vi selvfølgelig en mod. Dere har antageligvis mange, og jeg har plukket ut en par tre stykker. Men det jeg tenkte skulle se på, det er en tilhenger først. Og da pleier jeg også å ta en kopi av den moden, og så legge den i en mappe på skrivebordet, som er tom denne gangen. Og så velger jeg å pakke den ut. Det er WinZip og WinRAR er de mest vanlige pakkeprogrammene som kan pakke opp og ned. Jeg bruker WinRAR. Skal legge ut en link til WinRAR, så får dere en prøveversjon. Og så skal vi også bruke et annet program som heter Notepad++. Du må ikke bruke det, men det er et veldig kjekt program som er veldig tydelig med farver og sånne ting når vi skal se på noen XML-filer. Det skal jeg legge ut en link til, så kan dere bruke den hvis dere vil, og det er et gratis program. Ellers så pleier jo Windows å finne et tilsvarende program for dere som dere kan laste ned. Men vi begynner med å pakke ut fila. Da ser den sånn ut, og så trykker vi bare på OK. Og da får vi en mappe som er ferdig pakket ut, og da står det ikke zip til slutt. Og da pleier vi bare å åpne den slik. I denne mappa så er det to XML-dokumenter. Den ene heter Modders, den skal vi ikke bry oss noe med, men den andre den heter jo da som regel det samme som modden heter. Noen tilfeller så kan det være flere XML-filer, så da man bare prøver seg litt fram. Men prøv først den som heter det samme som modden. Det er ofte en bra start. Så da pleier jeg å åpne den i Notepad++, så da vil det se sånn ut. Det vi kan gjøre, eksempel her, det er, ja, jeg har sagt det før også, men her kan du eksempel endre prisen. Kan eksempel endre den til 2500 i stedet for 25000. Vi kan endre den koster 10 dollar om dagen, eller kroner, eller hva vi vil kalle det, til vi kan endre til 0, eksempel, så det ikke koster noe. Det er sånne ting man kan drive og prøve seg fram litt med. Men det er ikke det vi skal jobbe med i dag, men jeg kan jo nevne det når vi først er her. Vi skal finne en liten ting som heter så mye som, skal vi se. Der. Fill unit skal det hette. Fill units. Her står det capacity 21.000 liter. Og den skal vi endre. Så jeg tenkte vi kan bare endre den til litt ekstremt, så da sier vi 210.000 liter, bare sånn for å være helt ville. Og en annen ting som man kan kikke litt på ofte, det står fill-type kategori. Hvis det står bulk der i parentes, eller ikke parentes, men to sånne prikker på hver side, da tar den stort sett alt som finnes av, holdt på å si, alle typer korn, han tar såkorn, gjødsel, ja, han tar egentlig alt som nesten er i spillet som ikke er flytende. Nesten i hvert fall, sånn bortimot alt. Så hvis det står bulk der, så er det et veldig bra utgangspunkt. Ellers av og til så står det veldig mange forskjellige navn. Korn, hvete, barley og så videre, bla bla bla, en hel masse. Men hvis det står bare bulk, så tar den stort sett det meste.
Men som sagt, vi går inn og så endrer den. Vi skal ikke gjøre noen ting mer enn det. Veldig enkelt og greit. Endrer bare kapasitet. Så er det å lagre, og da kan man da få beskjed om at du må være administrator for å endre det, og da trykker du OK, ja på det, og så vil du ofte laste inn på nytt, og så bare passer du på å lagre den filen her på nytt, altså lagre her oppe der. Så er det egentlig bare lokken. Og da, når den mappa ser sånn ut som dette her, så er det egentlig bare å gjøre alle markert, og så pakker vi inn. Legg til i arkiv, heter det, når det er vindrar som du pakker med. Og så trykker vi på zip. Og så trykker vi på OK. Og da har vi fått en ny zip. Dette er jo kjent for flere av dere nå, men vi må ta det litt sånn nøye i tilfelle det er noen nye. Og da pleier jeg å ta en kopi av den, og så går vi til mods-mappa, og så limer vi den inn slik. Og da får vi beskjed om at den er jo allerede der, så spørsmålet er om vi vil erstatte den, og da trykker vi ja på det, eller erstatte, eller hva nå det står. Slik. Vi kan også gå inn og så se på eksempel en tresker. Bare sånn i full fart når vi først er her inne. Skal vi se, da skal jeg ta det bitte lite grann fortere. Limer inn. Pakker ut. Og da får vi en sånn en. Jeg har to skjermer, derfor så blir det litt sånn fordelt hos meg. Og så blir det å åpne den. Skal vi se slik. Og så tar vi åpner den i Notepad pluss-pluss. Og så må vi da se om vi kan klare å finne da fill units. Her står kapasiteten på 4500 liter, og da kan vi øke den til 45.000 liter eksempel. Og så saver vi. Ja, dette var jo ikke tresker. Dette var jo da en rundballpresse eller firkantpresse. Men det spiller jo ingen rolle egentlig, for vi kan vise det likevel at det faktisk går an. Vi pakker den fila. Og så legger vi til i arkiv. Stipper den slik. Og så kopierer vi den. Legger den inn i mods. Og erstatter. Ganske enkelt egentlig. I hvert fall for de som kan det. Så da ses vi om et lite øyeblikk, og så skal vi se hvilke endringer vi har fått. Da veit du, da skal vi faktisk se på om vi har klart å gjøre de endringene vi sa vi skulle gjøre. Her er den hengeren som jeg gjorde om på. Så da har jeg da bare kjørt bort til siloen, og så trykker vi på R, og så må vi finne noe som det er masse på. Der eksempel, barley 100.000 liter. Skal vi se åssen dette her går. Den hengeren tok 21.000 liter, og da kan du se da hvor sakte den fylles opp nå. Så ser du nede til høyre sånn, på skalaen der, så ser du at der har vi allerede passert 21.000 liter. Så der ser dere, det skulle ikke mer til enn at vi rett og slett endra på noen tall. Nå tar ikke den siloen her 210.000 liter per enhet. Så derfor så vil ikke det være mulig. Den gir ikke mer enn 100.000, er det vel. Så den vil jo da stoppe på det. Men vi kan egentlig bare stoppe her, for dere ser sjøl at det er jo langt igjen å fylle opp til 210 10.000 som vi satte den til. Du ser det kommer han ikke ha noen problemer med når han kommer så langt. Så da skal vi teste det som jeg først trodde var en tresker og ikke tenkte meg helt om, men det var faktisk en firkantballpresser. Det var jo denne som vi gjorde om til 45.000 liter per rundball. Så da får vi teste da at faktisk det også fungerer sånn som det skal. For den tok da 4500 liter per rundball, altså firkantbunt. Det har vi allerede passert nå, så da blir det spennende å se om vi kan få en firkantbunt på 45.000 liter.
Så langt så ser den i hvert fall ganske greit ut. Nå vet ikke jeg hvordan det å håndtere en firkantbunt på 45.000 liter. Om den blir veldig tung, eller om man fortsatt bare veier det samme. Det er ikke godt å si, men vi skal nå se om vi får ut en på 45.000 liter. Det kunne vært spennende å se, for det har jeg faktisk ikke gjort før. Men der har vi en på 45.000 liter. Slik. Da skal vi bare stoppe den, og så skal vi ta ut den der bunten bak der. Han jo ikke noe større enn normalt. Slik, og så skal vi da bare stikke på butikken, kjøpe en traktor, og så skal vi bare sjekke at den vekta da snoglen riktig. Men det skal ofte ikke mer til. Skal vi se, en traktor. Og så trenger vi står. Den kanskje. Lastapparat. Lik. Så må vi ha et lastapparat da. Og så en rundballepigg da. Der er den. Her 45.000 liter, og den endrer ikke noe vekt å løfte. Så hvis man da vil drive det ekstremt, så er det jo fullt mulig å gjøre det på den måten der. Vi har gått inn og endret tal på enheter som henger, rundballepresser, treskere er jo også en mulighet. Man kan endre literantall på en traktor, lastebil, ja, hvor mye en lastebil tar med seg og så videre. Så her er det bare å leke seg frem litt. Det jeg kan si med en gang er det at hvis du eksempel setter en lastebil til å ta 1 million liter eller en henger, så vil du garantert støte på store utfordringer i en skikkelig bakke. Traktoren eller lastebilen vil bruke veldig lang tid på å bremse, det en ting, så vil den bli veldig treg i akselerasjon, og så vil den få en kjempeutfordring i en bratt motbakke. Selv med 300.000 liter så vil mange lastebiler ikke klare å komme opp en bratt bakke. Så da må man være litt grann omtenksom, men det er fullt mulig å leke seg skikkelig her. Men kanskje være litt grann fornuftig når man endrer kapasiteten. Og som jeg pleier å anbefale, ta en sikkerhetskopi av den originale molden, tilfelle du roter skikkelig til. Så, ellers så, kos dere, ha det gøy, modd i vei, endre på ting, og ha det morsomt med spillet. Og så håper jeg vi ses i neste episode. Ha det bra!